Hvordan var det her? Nei, det har vært en tøff tur over fjellet, men det går jo an når det så fint vær som i dag. Hvor fornøyd du med dagen? Ja, medium. Hva det som gjør at det var medium? Nei, men man ønsker jo å være med å kjempe om pallen og vinnerskiren, så når man ikke henger med den beste gruppa til slutt her, så da må man nøye seg med å kjempe om tiendeplassen. Hvordan var det ellers å gå i dag? Nei, jeg er glad ikke i dag og ikke i går, og det har vært en fin tur over fjellet. Selv om man ikke klarer helt å innta inntrykkene på Sjusjøen når man sliten. Hvordan var stemningen over? Nei, fra Kvarsedalen opp så det jo mer og mer folk, og jeg tror det var bra med god stemning blant folk på Sjusjøen.